Drømmeyrket for mange av de små er å bli brannmann. Sist lørdag var det mange som fikk prøve seg da brannvesenet i Aurosmøla inviterte til åpen dag. Åpen dag er noe som blir arrangert hvert år under den såkalte brannvernuka, hvor formålet er å sette fokus på brannsikkerhet i heimen. Nordvestnytt var innom brannstasjonen på Nordvik i helga, hvor små og store hadde en hyggelig og informativ dag sammen med Smøla brannvesen. Høydepunktet for mange av de minste var nok en kjøretur med den store brannbilen. Ja, stoppa vi i toget. Toget stoppa.